taco. I have me some taco. I witnessed him. Got out. Thank you, Håkon. Oi faen. Kenneth, hva var det som tar det? Det er du bare. Tiga, Erik kastet headsetet gjennom hele huset i sted. Status. Jeg ber meg. Faen. Litte. Og de traff meg som at jeg ikke sagt før jeg så topp da. Ok, det er traff meg til ritt. Igjen nå? Hæ? What? Jeg ser bare flott. Fuck! Oh, shit! Den der var jævlig bra, Erik. Oh, oh, my god! Fuck! Han var jævlig sint, men jeg klarte å holde. Jesus, hva i helvete? No. No. Maybe. Yes, my friends, yes. Yes, my friends, yes. Fucking shit! Fuck! Fuck! Subscribe, please.